Å lære om, av eller til religioner. Dette er en forelesning av meg, Andrew Thomas, på Høgskolen i Østfold, til mine religionsdidaktikk-studenter på PPU, som jeg vil at dere skal se på før fredag den 29.1.2021. Det er kanskje en diskusjon som vi ikke kommer oss forbi, fordi siden den ble opprettet for flere ti år siden i England, så har diskusjonen om vi skal lære om religion, eller vi skal lære av på en oppbyggelig måte, eller vi skal lære opp å leve til religioner, den har rast, og det er det som strukturerer veldig mye av litteraturen. Det er det som folk har i bakgrunnen. Hvordan løser vi problemer om, av eller til religion? Så vi kommer oss ikke forbi det, og jeg skulle ønske vi gjorde det på mange måter, så jeg skal prøve å måle for timen, kanskje, er å si at ja, du trenger å vite om det, men nei, du trenger ikke å bekymre deg enormt mye om det, og vi skal snakke i timen om hva vi faktisk skal bekymre oss om. Det er brei enighet om at å lære opp elever til en religion er det som vi ikke driver med i norsk skole, ikke siden trosopplæring ble tatt ut av skole. Og derfor er det utelatt som en KRLE didaktisk tilnærming. Men dette er antageligvis en stråmann. Det er trygt med brei enighet, men det er... Vi skal kaste stråmann, selvfølgelig. Hvis vi ser på den litteraturen, den voksne litteraturen, om hvordan trosopplæring fungerer, så er det egentlig... Det ligner på hva som foregår i skoler når det ringer inn. Det vil si at... folk som driver med sånt, kateketer og prester, er egentlig fortsatt opptatt av barns frie vilje, nettopp fordi det er ingen som egentlig lærte seg noen å bli religiøs ved å banke noe, dem over huet med noe, ikke i moderne tid. Og derfor er dette å slå inn åpne dører. Og hele ideen om å lære noen opp til å velge frivillig til å gå inn i en religion, det er vanskelig å si at det er en tilnærming. Til syvende og sist så går vi alle sammen inn, om vi liker det eller ei. At lærerne våre vet egentlig ikke enormt mye om vårt religiøse ståsted. Så ja, jeg er enig om at vi ikke skal lære opp en elev til en religion. Men hvis en lærer har dette som formål, så er det vanskelig å si rent praktisk hva slags ugyldige praksiser dette ville innebort. Men hva med læring av en religion? Her også er det ekstremt problematisk skille, men det er brei enighet egentlig. Fordi det virker feil å påby at elevene skal lære seg av noe, fordi i den grad vi sier at du skal lære deg akkurat, du skal bli selv, du skal ha tatt innover deg det som du skal lære deg av den religion, så er det egentlig over til å lære opp elever til den religionen, ikke sant? Uansett hvordan vi da definerer den religionen, og uten om det er ortodoks lærere eller om det er bare vår egen religion, skal ikke skape religioner på en måte. Men på den andre siden så virker det også meningsløst å forby hva elevene skal lære seg fra det vi gjør. Og hvis vi skulle gjøre det, så hadde vi sviktet kanskje dannelsesoppdraget vårt. Elevene skal utvikle seg i løpet av all undervisning, og det virker rart å si at de skal lære seg fra en blomst eller fra en roman, men ikke fra religiøs kunst eller myte. Vi må romme i hvert fall læring av uten å stenge den ned, men har dette egentlig konsekvenser for vår didaktiske tilnærming, hva vi velger å gjøre? Egentlig er det fritt hva elevene tar fra, som menneske i hvert fall, fra den undervisningen vår, og ofte så har vi veldig lite kontroll. Det er et ganske stort skille mellom hva målet for timen er, og hva elevene lærer seg, akkurat sånn som vi har lært fra Gulad-teorien om læreplanen. Det er ulike versjoner av denne her å lære av, og Robert Jackson for eksempel mener at undervisningen skal være edification, som er en oversettelse av, eller som bokstavlig oversatt er oppbyggelig. Poenget er, eller vi kan kanskje si at religioner kan faktisk by på ulike typer livsmestringsverktøy.
Poenget er at så snart vi begynner å diskutere, snart vi begynner å definere det, så lærer vi til en religion. Og så snart vi forbyr det, så driver vi ikke med dannelse. Og det er nesten mer totalitært å forby det og gå inn i elevenes hjerne og si 'jeg håper ikke du lærte akkurat dette'. Så det er på mange måter en problematisk skille. Også ideen er på en måte nullhypotesen er at elevene skal i hvert fall lære seg om. Og det er her, som sagt, det er ingen som tror at du ikke skal lære elevene om religioner, men det er noen som påstår at der skal det avsluttes. Og derfor all religiøs kunnskapsproduksjon skal bare handle om religiøse mennesker tror at, og det skal ikke være veldig orientert mot selve begrepene, selve læringen, selve ideene. Men da virker det egentlig litt som en kunstig måte til å undervise i nettopp kunnskapsproduksjon. Alle andre fag oppfordrer elevene til å engasjere seg med ideene og kunstverket og produksjonene. Hvem leser egentlig Platon, for eksempel, uten å stille spørsmålet men har han rett? Hva er det han prøver å komme fram til? Går det i det hele tatt å forstå en forfatter ikke, hvis vi fullstendig tilsidestiller ideen om de sier sannheten eller ikke? Hvem leser Knausgård uten å spørre kjennes jeg meg igjen i dette? Er mitt liv, ligner mitt liv på hans liv? Burde jeg gjort sånn som han gjorde? Burde han gjort sånn som han gjør? Sannhetspåstander, sannhetsvurderinger. Skal vi bare forby slike spørsmål? Så er det egentlig som å sabotere opplæringen, som tross alt handler om kunnskap, og derfor om sannhet. Så sannhet må det bli en diskusjon om. Og da å si at det bare handler om andres meninger, uten å vurdere de meningene, virker som en ganske kunstig distansiering. Summa summarum, mange av disse skillene er faktisk ganske kunstige. Og de orienterer seg antageligvis litt mer mot målet for opplæring og politikken i det hele, heller enn praktiske forskjeller i hvordan vi legger fram, hvordan vi legger opp til og tilrettelegger for at elevene skal lære noe om av eller til religionene. De svarer på spørsmålet 'hva vil vi med faget', men ikke til spørsmålet 'hvordan burde vi være i klasserommet', og 'hva burde vi velge som læringsobjektet'. Og til det syns jeg andre kilder egentlig egner seg bedre, sånn som vi har snakket om med religiøs kunnskap eller kunnskap om religion. Og de reiser selvfølgelig sine egne problemstillinger, men jeg syns det er det kildet som fungerer litt bedre, heller enn av eller om. De forteller oss f.eks. For hva er læringsobjektet her? Hvordan burde kildebruk fungere? Hva slags faglige ferdigheter burde vi velge? Og det er akkurat det vi ønsket i første omgang. Ikke sant?